Vita Point, landets mest solgte hårkrem for damer. Så vakker på håret blir de med Vita Point. Altså Vita Point for damene, men for mannfolk Vita Brill. Damene ser også på deres hår, min herre. Kan de møte hennes blikk i full forvissning om at deres hår er velpleiet? Bruker de Vita Brill, hårkremen for menn? Det er to hovedtyper av hår. Det grove, kraftige, og det tynne, luftige. Fastslå hårtypen når håret er nyvasket. Det tynne håret, til venstre, faller lett ned i pannen. Til høyre, den kraftige, grove hårtypen. Men slik bør man ikke vise seg for folk. Sånn skal man se ut på håret. Vita Brill, hårkremen for menn. Den eneste hårkremen som løser problemet riktig, fordi den får oss i to typer. En for grovt og en for fint hår. Har de slikt hår, fint og uregjerlig, skal de bruke rød Vita Brill. Har de grovt og kraftig hår, slik som denne mannen, skal de bruke gul Vita Brill. Tynt og uregjerlig hår, rød Vita Brill. Tykt og kraftig hår, gul Vita Brill. Vita Brill, hårkremen som har løst problemet for alle hårtypene. Dessuten er den veldig drøy. Hårets beskaffenhet avgjør hvilken type Vita Brill de skal bruke. Fint og uregjerlig hår bruker rød Vita Brill. Grovt og kraftig hår trenger gul Vita Brill. Det står på tuben hvilken type de må bruke. Rød for tynt og uregjerlig hår. Her står det for grovt og krøllet hår. Først børster de håret for å fjerne løse støvpartikler. Trykk bare 1 cm Vita Brill ut av tuben. Ja, så lite skal det til. Gni kremen ut i håndflaten til den smelter og ta den på børsten. Da blir kremen jevnt fordelt over hele håret. Børst håret godt inn med Vita Brill. Kremen trenger inn i håret og blir ikke liggende utenpå som en hinne. Husk å børste Vita Brill inn i håret, gjerne med den spesielle Vita Brill-børsten. Både far og sønn bruker Vita Brill. Lille gutt vil også være fin. De barske unge menn bruker Vita Brill. Super for håret. Kjempefin krem. Gardistene bruker selvfølgelig også Vita Brill. Frisøren bruker Vita Brill i salongen og anbefaler den til sine kunder. Den eneste hårkrem som føres i to typer. Hårkremen for dem, min herre. Vita Brill.